Why is this interesting? Hei. Okkara universitet eitur Fróðskaparsetur Føroya, eller Setri som vi kallar det. Her gjerne 30 imiskar utbyggingar, 130 startsfolk, 1000 lesande, og hvert år blir det mer enn 300 nødt lesande av Setrum. Fróðskaparsetur er det eneste universitetet i heimenon som fokuserer på førjar og føresk vidskifte. Kom og les tjaukon. Aukara universitetet, aukara setre. Vi tar åtta niva en god utbygging til tøy. Kom, nu får vi det største delten av Setrum. Og så det vi av namnsvisna deltene til Setrum, og ligger av Fralsnon i Havn, og her leser om 400 ungfolk til folkeskolelærer eller til namnsfrøyng. Ta du fær prekv herfra, så du oppviggen til at arbeide ved bøttnon, ungkon og veikon borgar. Du får doa at veida dem best mulig omsorgan, og du får en tøyende leiklod ut av vujar menning i løvnum. Jeg har valgt å lære til at jeg har selv ADHD, og jeg har haft trubelt ved å fokusere med, og ved å lese, og ved å følge vi i skolen, og jeg ønsker at hjelpe til dem som hadde sånne trublingar som vi har kommet i skolen, og at følge vi og føle seg som en parster av flokken, og føle seg som en parster av undervisningen, og vite hva vi fyrer. Og sånn det er hjelp for å få diagnosen om det er noe hervende og ikke vidt hervende. Jeg har valgt å lese lærere, tror jeg at mer damer vel, det er feil som i skolen, det er undervise. Og jeg synes som Edna nevnte at det er mange hjelp av noen nærmere som hever noen trobeleger. Og alt bare det er at undervise og er spennende fag, det er det som gjørs det. Det er nummer 1. En gode folkeskolelærer damer av sammen ved bøtten og ungkon, og han dår å skapa et omkvarve her i nærmengar i hava imiskar læreforstreter, truvast og læra. De som leser til lærere hava imiskar læregrøyner. Nekka læregrøyner snikker seg om hva vi skulle hava en folkeskoleferjon. Læregrøyner snikker seg om hva ei kjenner nærmengar i imiskon aldre, og så vidt som moderne lærere kunne hofenga nærmengarna ved å nøyta spennende tilfær og spennende underviskarhatter. Og så her var det lesende sjående i østene nekvaren læregrønner av tømmertallene som du kjenner atter fra dine ekne folkeskoletøy. Og hver nå det færre lesende av omsorgsene dølten i starfslærer. Starfslæren hun kan leses til førjon, men det er ikke vanligt at lesende til okkon færre til Danmark, til Islands, eller til Grønlands i starfslærer. Og som jeg var østene vært bei i India og i England og Røtse. De fleste som teker lærerprek ved førjon, gjøres lærere annakvørst i en folkeskola eller en friskola i landet. Men det er også nøkker som nøyta lærerutbyggingene som låpfjøl til hakre lester. Om 2 år ho at mynta oppvaksande i atterlig i akkara lilla samfunnet, så skal du søke inn av lærerutbyggingene av somret 2021. De minste akkara godklumpar har oppebord det beste. Eisne til foreldrene leder det til badnansing. Og det krever en god pedagogisk utbygging som du først her av namnsvisnadeltene. Her ser jeg? Hun teker 4 år, så er du namnsføringer, og så kan du være om akkurat bøtt i vøkkestova, i badnagære, i fritidskolen, om akkurat unko, i ungdomshusen, og om akkurat eldre og veiko, i etlesheimen, og ser stånd. Jeg har valgt å lese namnsfrie til at jeg damer vel at arbeide med mennesker, og helt det spennende at lære om hvordan vi minnast og lære. Jeg har det nok så avhåverst at man hører om hva arbeid namnsføringene har, og at man hører om teoriner og filosofaner. Jeg sitter meg selv ganske arbeid ved badnagæren. Og som sagt, ja, nok mest innenfor det kreative, jeg synes det her er helt mest spennende. Har du hod til å arbeide ved mennesker? Namnsføringer damaserer vel at arbeide ved mennesker, bøten, ungdom, voksne og eldre. Og mekna vi omsorgene skapa karmar for trivna og menning vi støy ut i enstaka menneskene. Som namnsføringer lesende her av namnsføringsdeltene vil du oppbyggvinn til et avhåverst og spennende yrke.
Du kan være nekka for ånder og gjøre immun i dagligdagen. Man lærer at arbeide kreativt ved støy i en fagligere vitan som avgjørende for å kunne skilje til enstaka mennesker. Det vil si hva dette mennesket hva en tørv dette mennesket hever, som grunnleggende for å kunne skapa et godt omkvarv. Og i lesteren og først om vitan innan nekv imisk fagøkker. Dette omfattar noppsfrøye, salarfrøye, sosiologi, kreativitet og andre spennende fagøkker. Hetta en grundvitan som skal røynast i verset ta til ferie ut i startslære, som eisne en pastor av utbyggvingsene. Det flere lesande som velger å røyna startslærerne, eller å teka startslærerne ærestene. Vi har lesande som har vært i Spanien, New Zealand, Danmark og Grønland. Heromframt så kunne lesande eisne teka en part av utbyggvingsene utenlanda som skifteslesande. Ta alt hjemme til alt, så gjør vi lesteren nekvar imiskar spennende startsmøvleikar innanfor dagstående økje, ungdomsklubbar og særstående. Nåsfrøynge utbyggvingen en god og spennende utbyggving, så om hette nekka for det, ja, så kan du søke inn av utbyggvingen i sommer. Og ikke vel for å samle utan sugarrøkt. I Førjen har vi 1000 utbundne sugarrøkterføringer som fremjer helse, fyrbyrja sjuko og røkta te med mammedøyna og abbadøyn da vi var sjuk. Her er setsen kan du lese til sugarrøkterføring sammen med 100 øren lesende her av Vestarbridge og i havn. Hetta er delten for helse og sugarrøkt, eller DHS som vi kallar den. Velkommen av DHS. Her uppbyggvågar som Martin sier, sugarrøkta frøyngar. Det har 4 år, og da kan du virka sjålstått som sugarrøkta frøyngar. Eller kanskje vil du lese videre. Det kan du eisne gjøre her til åkon ved at lese til master og i helsevåsenden. Men først må du begynne ved byrjan. Utbyggingen sugarrøkt spenner via. Du lærer om omsorgen og om nærvære, og du lærer å fremje helse og at fyrbyrja og røkta sjuke. Du lærer å bruke alle de anbøyene som nøyo for at utdønne og leie sugarrøkt. Mannakroppen er nægge av det mest fantastiske som Og det jeg lærer her til åken hvordan kroppen kan holdes frisker, og hva skal gjøres til at kroppen blir sjuker, så begge han og mentale pastoren skal røktes. Jeg er samt ved Magna. Mennesker er nækka av det mest fascinerende som Her til okkon er startsvenning en større pastor av utbyggvingene. Her kallar vi det klinisk undervisning. Tannpastoren er halvt annet år av de 4 årene. Ta færa dit av sjukrahus, etlis røktarheim, vidgerarståner, heimarøktene kring landet, og så har vi det også i okkara ekno vendingarstovo vi sjukrasengron og medisinskar utgjør. 2,5 år er så teori, etla avstøye som det også heter, og ta læra dit alt middel himmel å gjøre. Hva gjørs du om akkur smettler og om anken lekjande vitjer er langkur og du skal gjøre linnande sjukrarøkt? Hvordan røkta du bøten og familietørra, og salerlige sjuk og værande sjuk? Best er sjálvande om folk alls ikke være sjuk, og hvordan fyrbyrja vi så tog. Alt dette lærer du av daltene for helse- og sjukrarøktarvisende om du søker inn til sjukrarøktarfrøying, og det vil det glett okkon om du vil være en pastor av lestrarungkvarvene til okkon. Teibeie, May-Britt og Magne glemte eisne sige at de lesande har steg i fremste røen og koronaforegenga. De har med landa hjulpet sjukhusen at gjøre koronakanningar, og så har de eisne hjulpet til eldreøkene som jo har vært hardt drakt av koronatiltøkene. Vi gjør nåren, de lesande her til okkon kunne få store avvirkende samfunnet. Og det kan stå eisne om du vil lese sjukrøktarfrøye her og okkara setra. Guys can also submit something, right? Brenner du for store kjålen som får samfunnet at melde? Etla kanskje vil vite hvordan alt byrjar og hvordan vi er kommet her til i det? Etla hva vi grunnleggende fortjellige virskiftene som styrer og menn noen som samfunnet, alt etter hva er politisk rak rå i det? Etla hva vi løggfrøyene, hva er rett, hva er skreft? Løggfrøyen som eimersker hvordan civiliserer vi det som samfunnet? Her, av søve- og samfunnsdeltene, er en rikve av spennende utbyggingen og undervisere
som kunde greia nærre fra hvordan hese store kjål mela. Jeg har valgt å lese samflagsvisende til at jeg vil lese også i førjen. Og av de utbyggingen så var jeg veldig vært at han som er helt mest avhørverd, og en utbygging som man kan bruke til øyelig energimest. Jeg halte det avhørverst at granska i menneskeligere adferd, sosiale skipaner og hvordan heimen skruer sammen. Det som jeg umiddelbart mer brukes utbyggingen til at luta jeg gjør mot forvittne, lete det i visendel av vitan, så kan jeg bruke det mer enn høy støye, her jeg kan bedriva onkursvekna til at gjøre forska samfunnet til å bedre sted for alt. Som jeg sier så er dette veldig brått, og jeg føler til at dette mennene med som person at lottaka øye imskon paddelen i samfunnet at gjøre noe godt. Samflagsvisende i førjen er sånn det eneste stedet i verden her du kan lære om førsk vidskifter, og så satt er det noe som du kan ha vitter i vindløgnen i førjen. Her altså i samfunnsdelene har vi utbygginger i politikk og omsydning, i samfunnsfrøye, i søve, i løggfrøye og i boskaperfrøye. Vi har lest søve, så først det fjølbrett av vitan, og søvelig vi ikjøtte, vi særlig dente at her er avbjørnger som smasamfunnet hava og gjennom alt som har gjort dem hjemme. Vil du lese politikk og omsydning, så først du nekva vitan om til dømes demokrati og makt, og til en utbygging som er vel egnet til deg, som er avhøy og å vite hvordan i politikker blir skapter og regulerer. Samfunnsvisende er en utbygging som gjør deg vitan om sosialvisende i vidkjøttet, særlig avbjørnger som smasamfunnet hava og gjennom alt som har gjort dem hjemme. Her får du vitan om allmänna politik och marknad och civilsamfunnet. Boskaparfrøye er noe helt for seg. Her lærer du om boskaparsvått, vinnerratt, handel, tilfangesratt, tilfangesvidskifte, og du lærer om boskaparsvått og vidskifte som har stor antydning for alle av. Her akkurat delt er det eneste sted i verden hvor du kan lese løggfrøye og gjennom føreskon høpe, så leser at du kan arbeide som til dømes løggfrøyinger i førjen. Akademiske krøvene er i alt som er støye, så leser at det blir til å få ta føreska og ta globale prosjekter. Vi prekver fra okkom, kan stå til dømes undervisa, arbeide i milen, være samfunnsfrøyinger, grønne samfunnsliv i ikjøttet, arbeide som sendefolk ute i hjemme, og nekv annet. Og ikke minst, så var det parter av en engasjeret av en lestere omkvarve her, midt i havnen. Her er avsløyba i diamanteren av setrunen føremålsdelten. Onka er stand i heimenon, kan stå tekana universitetsutbygging og i føresko male og bogmenton. Okkara samleidje er rådfester i malenon, og her kan du studera te og okkara bogmenter og i allar endar og kantar. En bachelorutbygging i førsk og mali og bogmenton, hun gjør der omframt etter en funn utbygging, nekvar spennende arbeidsmøvlegar. Du kan start nå bruke henne i milaheimen, av bogaforløven og i undervisning. Du får forlegar at arbeide greinande ved førsk og mali og bogmenton, malsøva, norrønt og bogmentafrøye, og nekvar andre fag er å skrånle. Her etter at kan du velge et noe tøyingafrøye, tvøymele, nødjan førskan skallskap, kino tjå og nekvar andre fag. Utbyggvingen endar vi en bachelorritjer. Og minst til at onke ærastand i verden blir til å teka bachelorutbygging i førskon, mali og bogmenton. Og vi tog prøvene kan du eisne lesa vujer til master, og det gjør der enn flere muligheter for spennende størvån etter littne utbygging. Er du ganske mer listelige typen, så er føremålsdelten eisne nega for det. Her kan du nemlig teka en bachelorutbygging i tonlist og ridlist. Her til åkna føremålsdeltene er eisne einast universitetsutbygging i list i førjen. Her kan du få bachelorpreg i ridlist og tonlist, så om til å skriva, å gjøre tonelike eller skapa i nega for det, så er det en god utbygging til tøyen.
Omframt minnamspregg skal du eisen sende okkur okkurt lista litt avrik, en tekst, eller et le, eller en sang du skriva, som man opptøkende nevnt så meter om. Av tonlist lærer dit om tonasmui, tonlaga tøkne, her i studien som hører til utbyggingene, og av rytlist skriva dit mittlande yrkingar og stutsøver, og så greina dit eisen tekstene til kvarnøren. Det som felaks for boa leinar at til arbeidet vi menna dykkar egna listalig identitet, en sjálfstøvan listalig identitet, og at de lærer fyrhalda dykkar kritisk til dykkar egna listalig arbeid. Det første halven i 3 årene er mulig til å fære utenlands som skiftes nærminger for å få input ærestande fra, og en kommer hjem at det er gjøres lyttene ved en endelig verskatland og å skrive bachelor-riker. Ta utbyggingen av Lio er mulig til enten at røyne seg som professionell listafolk, eller å lese videre til master utenlands. Og her har vi naturvisende deltene. Smakka lukka på årene, nature, visende. Hvordan lengt ut i rymtene sutja vit? Hvordan djupt nyer kom vi deilu i smalåter? Hva lever i havenon, i havbottenen, i moldene, i fjødlenon, i luftene? Hvordan kraftmykjel altan og vinteren? Alt detta kan matast og gjerast til visende. Og her, av naturvisende deltene, kanst du med landa lesa verskfrøy i orske, i el, i byggefrøy, maskinfrøy, kunningartøkne. Du kan lesa luifrøye, eller myla luivsvisende. Det enska heiter for dette Molecular Life Science. Naturvisende marskleis og få heiland til å eksplodere i forvitten. Bruker for tikkun til å møte egg. Tikkun være vid til det grønne orskeskiftet her i Førjøen. Tikkun være vid til å bygge bygningar, orskoskipaner, halda skila maskinen, kunningartøkne og alt med himmel gjør. Tid bruk for en gauare utbygging, og henne kunne ta her i okkona nattvusendelene. Til dømes kunne det lyse verkfrøye. Her fylgjast det de 2 første årene og taka grunnfagene. Åren til velja til eknolinje og færa Egypten av enten orsko, el eller bygging. Utbyggingen hun teker 3,5 år. Her 1,5 år startsvenning. Her det fer ut og få praktiska røynter og få fagje ordentlig under neklene. Vi har utbygging så får det vitan og praktiska førleikar innanfor verkfrøye, naturvisund, borørdigar bygging, orskoveiting, orskonuslo. Ja, det kan gjerast en likla personer og i sin orskoskiften som vi må skulle gjøre før. Av naturvistadeltene kan du eisen lese luifrøye, myla luisvisende og kvaterverskfrøye. Neste ferie tidser vi opp til hese utbyggvingar i august 2022. Så to avhøver i kunningartøkne, så det kommer å lese kvaterverskfrøye her. Hetta en 3-årig utbygging som gjør det ryka møvlegar at arbeide ved heimatskypanen, ved spølen, ved appen, ved kvatermenning og eisen teldesimuleringen. Du kan eisen lese luifrøye og myla luisvisende her naturvistadeltene. Hetta 2 utbyggvingar som tekker støy i de føreske naturene, og det er planten, djåren og folkene som lever her. 2 av de første årene fylgjast dit, og det siste året for at du dubtene og tykker øtje og skriver serier. Vi er en bachelor i luifrøye eller myla luisvisenden har du nekva møvlegar. Du kan til dømes arbeide som omkørsrådgiver innan borardika menning, og i alle vinnene av granskingarstånden, og i sjukhusversjonen, eller som visendarjournalister, og du kan eisen undervise. Heromfra gjør alle okkar i utbyggingar sjølvandi etgang til høyre lister utenlands. Kan du hugsa der at Alicia setter noen, så søker du inn ved noen minåsprekve. Hetta kan du gjøre døk nok kvoto 1. Her du søker bare ved mial protalen og i minåsprekven. Men om du ivast, om det er noe høyt til å komme inn, så kan du søke døk nok kvoto 2. Her gjør vi denne samleie meting av tunne førleggene. De førleggene kunne stave fra til dømes at du har vært av høyskole eller etterskole, vært skifteslesende, starfsrønter som du hever, eller fra sjølvbåten arbeid til dømes.
Vinnerliga lekle mestis om den utbyggingen som to hör AHA i hever noen skjerkrøv til læregreinar av avvisen stie eller et avvis protal i læregreinene. Omsøkende frestner til at lese av setsen til kvote 2 15. april og til kvote 1 1. juli. Alle bachelorutbyggingar av setsen gjør rett til lestrarstol fra stuttene, avslottarkort fra Stamfærskip og Landsens og svartsfæraseil fra Atlantsfløy. Om du vil vite mer om utbyggingene av setsen, kan du fære inn i heimasiden av jokken setor.fo. Har du spurningar eller ønsker å vite mer om hvordan du søker inn i setre, så er du velkommen å sette det i samband med meg. Du kan sende en teltepost til lss@setor.fo eller ringe 35 25 20. Vi blir ødlån hjertelig velkommen av okkara setre.